morgen, venner og fiender, og tusen takk for at dere er tilbake igjen for episode 5 av Among the Sleep. Og jeg vet at jeg høres fremdeles syk ut, og jeg vet at i går, på fredag altså, så virket jeg fremdeles, da virket jeg frisk igjen. Åh, kjempebra, han er så frisk, og nå er han syk lenger, og kjempebra. Men denne episoden ble spilt inn forrige helg, fordi jeg var redd for at spillet ikke skulle lagre, sånn som det gjorde forrige gang. Og derfor har jeg bare bestemt meg for å spille med en gang. Uansett. Og hvorfor går jeg med en annen t-skjorte da? Jo, det er fordi jeg bare bytter t-skjorte sånn at det ikke ser ut som at jeg har gått med den samme t-skjorten i en uke. Uansett. La oss begynne. Hvis dere husker, vi må gjennom en sånn korridor der det er mange flasker, og hvis vi knuser en av flaskene, så kommer et jakkemonster og dreper oss. Og den ledende teorien akkurat nå er at det kanskje er en alkoholisert far, og muligens en bestemor som ikke har vært helt det beste heller. Og det er der teoriene våre er så langt. Så da fortsetter vi. Oi, vet du hva? Burde fikse? Jeg burde fikse denne her litt raskt da. Sånn. Sånn. Har dere sett på maken? Hva skal vi gjøre sånn da? Sånn. Se på det! Se hvor mye finere det er nå. Der, ja, men da begynner vi igjen. Ok. Det er viktig å ha Teddy på denne bamsen. På denne her er det veldig viktig å ha bamsen på. Fordi, ok. Ok, så hver gang vi knuser noe, så kan du ikke knuse de igjen. Så på en måte, hvis vi knuser alle, og så gjemmer vi oss, så gjør vi det mye lettere for oss selv. Men, som jeg sa, forrige gang så sa jeg helt klart at teorien min, jeg skal ha denne åpen. Ok, jeg trodde den skulle knuse. Ok. Teorien min er å bare... Oi, oi, går denne videre? Går denne videre? Har jeg løst? Var det her jeg skulle? Har jeg kanskje klart det? Fant jeg dette med en gang, og så brukte jeg så lang tid i går. Det er litt flaut. Det er faktisk litt grann flaut. Ja, ja. Ja, ja. Du kan ikke vinne alle. Åja. Nei, det var ikke det jeg skulle i det hele tatt. Det var ingen vei. Det er ok. Ok, sånn. Videre. Det jeg sa i forrige episode, som var forrige mandag da, var at jeg skal bare prøve... Jeg bare prøver å snakke meg gjennom hele dette skumle, så er det ikke så skummelt allikevel. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Sant? Sånn. Sant? Der var vi. Der var vi gjennom det. Det var ikke så skummelt, var det? Det var ikke så galt i det hele tatt. Sånn, sånn. Sneaky sneak. Åh, her har vi noe. Her har vi noe. Her har vi lurerier. Her har vi hemmeligheter. Her. Det gjorde jeg forrige ganger. Det gjorde jeg forrige ganger. Det kom jeg akkurat på nå. Det er klart jeg faktisk gjorde forrige ganger. Jeg ser ikke hvor jeg setter beina. Og når jeg ikke ser hvor jeg setter beina, så bare faller jeg, og så slår jeg meg. Og det kan ikke babyer gjøre, for babyer er veldig kjøre. Men hvis babyer er så veldig kjøre, hvorfor er det de da fremtiden av menneskeheten? Det skjønner jeg faktisk ikke. Fordi, kan ikke vi plassere menneskeheten i noe som ikke er så kjørt? Ja, ja. Det var alt det jeg har lyst til å si. Tusen takk for at du har hørt meg. Jeg har vært Vitamins. Og vi ses igjen neste gang. Men, fuck. Sånn, jeg klarte å gjøre meg, Fuck deg, monster. Åh, det fortjener jeg litt grann kaffe for. Ha. Du trodde du var lur. Du trodde at du skulle ta meg. Men nei. Du klarer ikke å ta meg. Jeg er faktisk utallig. Ingenting kan ta meg. Oi. Er det noe? Nei, det var denne dumme stolen som veltet og så. Ja, jeg husker den. Det er faktisk bare lurerier og falskheter. Sorry, det var stemmen min som bare ikke ville være med på å kjøpe helt her. Men det går fint. Sånn. Alt går bra. Hvor er det der teite hullet nå? Ok. Ikke, er det opp der? Oi, det er... Oi, det er bord og stoler i taket. Ok, sånn. Vi lurer oss gjennom her. Det går fint. Fordi den der døren på siden der, den bare leder til... Ok,
Ok, greit, jeg ser jo at det er et svært hull der nå, da. Men, ja, i mitt forsvar, så, ok. Tenk meg til å knuse en flaske. Ja. Sånn. Løste jeg det? Rette veien? Det er rette veien. Dette er veien, ikke sant? Jeg har løst det. Oi, hva er det for noe? Noen skumle bilder. Det liker vi ikke. Ok, skumle bilder. Ok, vi fortsetter. Hallo, Bamse. Ok, sånn. Stoler meg litt ikke på Bamsen, da. Det går fint. Oi. Har vi løst det? Det var voldsomt så vanskelig det var å komme tilbake til denne stjernen, da. Altså, stjernen. Solen er jo tekst til å sette en stjerne. Kan jeg falle ned her? Går det fint? Det går fint, ja, ok. Ned på sånn. Skal denne veien? Ja. Sånn. Hallo? Hei? Vi er tilbake igjen her! Endelig! Vet du hva? Det tok enormt lang tid. Stjerne. Starstruck, camera flashes, cover of magazines, det er ynglings Disney-sangen min forresten. Oi, det var skummelt, men... Det er Bamsen! Kult! Sånn. Jeg er en liten baby-elefant. Det er litt søtt. Ok, opp sånn, opp her. Opp sånn. Flink. Det er litt sånn uansvarlig å la babyen klatre så langt opp da, bare for å få tak i bamsen du har lyst til å gi han. Men, det går fint. Opp, lopp. Bra. We've got the final memory. Let's hurry. Hvordan kommer vi tilbake igjen? Hvordan, Jeg skjønner. Puff. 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 Bamse offret seg selv. Det hadde... Oi! Og jeg har snakket så stygt om Bamsen hele dette spillet. Ups. Buff. Å nei, Bamse! Bamse! Nei! Bamse! Hei, hvor er jeg? Her. Bamse! Nei! Hvor ble du av, Bamse? Nå føler jeg meg skikkelig dårlig fordi jeg har snakket dritt om Bamse hele dette spillet. Og nå bare sånn, Bamse offret seg. Hæ? Hva som skjer? Hallo? Hei? Mamma! Nei, mamma! Vi har lengt etter deg i evigheter, Mams! Mams! I said, not now! Nei! Ja. Det er litt sånn som vi trodde, da. Litt sånn alkohol og sånt. Fy søren, det er trist. Jeg vet ikke engang hva jeg skal si om det, men det er skikkelig trist. Og det er utrolig. Quiet now. Tommy. Please go somewhere else.
Just one. He will not take you from me. If you can, please, and do what Mommy says, I'm going to be very angry. None of us want that. Ja, så vi hadde litt rett da, og ja, dette er et veldig ekte problem da, som rammer utrolig mange, så jeg skal være litt grann stille. Jeg skal ikke lage så mange vitser akkurat i akkurat nå. Uff, det er litt trist. Så det gir litt mening nå da, at dette monsteret er moren. Men, og dette er veldig vanlig med voldelige foreldre da, at de later som at den voldelige personen er en annen person enn det de er. Så, altså, så de gjør på en måte ungen sin feil. Altså, de sier, oi, nå må du være snill hvis ikke kommer monsteret ut, og det vil vi ikke. Da kan ikke jeg gjøre noe. Det er ikke min feil hvis jeg gjør deg vondt, det er monsteret. Og det er din feil at du ikke oppførte deg. Og det er et utrolig ekte problem, som... Ja, det er alvorlig. Det er... Og det er, det er veldig bra da, på veldig mange måter, at dette spillet handler om det. At det er på en måte at de tar det problemet, og så forteller de en historie om det. Fordi, og spesielt på en måte de har gjort det på, at de har lagt moren være på dette, den vi leter etter. Og den som... Vi har lyst til å finne da, når det til slutt ikke er det i det hele tatt. Og disse fire tingene er på en måte, disse fire tingene er på en måte det vi har. Det er det på en måte det vi ser på hun som å være den gode, jeg vet hva jeg må gjøre, ja. Sånn. Dette er på en måte de gode minnene vi har med hun, da, sant? Det å høre historier og det med bamsen og musikkboksen. Det er alt det gode vi forbinder med moren. Og på en måte vi bruker det for å trenge alt det dårlige som er moren. Og det er et utrolig, utrolig alvorlig problem. Så det vi, når vi lekte for eksempel i... Når vi gjemte oss i skapet i begynnelsen, når vi hørte lyder, så var det mest sannsynlig moren som var kjempesint og lekte etter oss. Ok. Sant? Og dette huset så ikke så skummelt ut. Det var ikke så skummelt i det hele tatt. Skal de se en plass? Eller nei? Ok. Vi er på å flytte. Her puslebiter. Sant? Altså, dette er det samme huset. Bare at det ikke er skummelt lenger. Det er helt det samme huset. Og som dere ser, så er det helt normalt. Det er jo bare et hus, tross alt. Her er nøkkelene. Men alt virket skummelt, fordi som et barn, så vet man ikke hvordan man skal tolke noe som helst. Oi, her begynner det å bli mørkere. Man vet ikke hva skal man gjøre med de forskjellige tingene. Hvordan... Her er det flasker overalt, og det er spritflasker, det er ikke ødeflasker, liksom. Hvordan skal man rømme fra de tingene som ikke gir mening? Hvordan rømmer man fra at den personen som liksom skal beskytte en, er den personen som gjør en vondt? I never meant to.
It's too much. Det er ikke lett. Og sånne situasjoner er vanskelige, fordi... Altså... Ja, du kan si at jeg ikke mener det, men... Barn fortjener å vokse opp i et trygt hjem. Altså et hjem der de føler at de er trygge, og at de kan leke, og at de må ikke være forsiktige på at det neste de skal gjøre, at det neste de gjør kan plutselig bli straffet. Bare fordi moren har hatt det dårlig. Eller faren, dette går for begge foreldrene. Bare fordi de har hatt en dårlig dag. Så jeg antar at dette er noe at kanskje faren prøver å ta og dette banken vi har hørt hele tiden. Vent, at det er for eksempel at det er faren, eller noe sånt, som har bestemt seg for... Hva er det, little one? At faren har fått, hva heter det? Did you like your gift? What happened to his arm? Don't worry, we'll fix him up. Det er en tøff slutt, altså. Det var... Jeg vet ikke om dere har hørt det, men... Stemmen min holdt på å briste litt. For det er ikke det at jeg har personlige... de hadde norske stemmer. Det skulle jeg nesten ønske at jeg kunne fått høre. Men det er ikke det at jeg har opplevelser med dette. Men jeg vet at det er så utrolig, utrolig, utrolig mange barn som opplever dette. Så det er et utrolig viktig tema, men et utrolig tøft tema. Og... Altså, jeg føler ikke at jeg har på noen som helst måte... Jeg har ikke utdannet seg til å snakke om dette. Jeg har på en måte ingenting jeg skulle sagt. Men jeg føler likevel at jeg kan ikke spille noe sånt og vise noe sånt til alle dere uten å bare si et par ord om... Altså, hvor viktig det er. Og hvor seriøst det er. Så... Ja. Det er... Jeg vet faktisk ikke hva skal jeg si. Jeg føler litt at jeg er litt sånn her og sitter, og jeg har ikke noe igjen. Ok, la meg snakke sånn subjektivt om spillet først. Jeg synes spillet var helt fantastisk. Det hadde en god blanding av skremmende atmosfære og faktiske monstre. Jeg følte at måten spillet var da, og det gir veldig mye mening nå med tanke på hva meningen med det var. Det var at man var hele tiden på tå. Hele tiden var det en skremmende atmosfære oppå en. Det var enten lydene man hørte, eller når man gikk nært noe, så ble lydene høyere. Og det gir på en måte mening nå, fordi jeg føler at hvis man er et barn med foreldre som har problemer, og så føler man hele tiden at det neste man gjør kan være det som utløser en eller annen form for straff eller et sinne. At man hele tiden føler at det neste skrittet kan være skritt over linjen. Og jeg føler at på mange måter var det akkurat sånn dette spillet føles. Hvis man går ett skritt for nærmt, eller for langt vekk fra de her tønnene, så kommer det monster å ta deg. Hvis man knuser en av flaskene, så kommer monster å ta deg. Det var hele tiden, man var et skritt unna at monster skulle komme og ta deg. Men på samme måte visste man aldri hvor tid det skrittet var. Man visste ikke, er det dette som skal gjøre det? Er det dette som skal gjøre det? Eller er det bare skumle lyder? Er det ingenting? Og jeg synes det var utrolig smart det at man på en måte hele tiden letet etter moren. Fordi man leter etter det gode i foreldrene, men samtidig kan man ikke se bare det gode uten å se det vonde. Og det synes jeg var veldig bra gjort. Og som jeg sa tidligere, lyddesign er helt fantastisk. Det er helt unikt lyddesign. Det likte jeg virkelig godt. Og bevegelsene de var veldig enkle, og de trengte å være enkle. Det var helt greit. Og jeg vet ikke, det var... Altså mot slutten så var det nesten som at det å ha bamsen var nesten noe betryggende. Ja, jeg vet ikke helt hva annet jeg skal si, jeg bare... Dette er et veldig seriøst tema. Og... Jeg tror det var en veldig god måte
å fortelle dette temaet på. Så, dette er slutten på den første norske Let's Playen på denne kanalen. Jeg har uten tvil lyst til å gjøre flere. Det har vært så utrolig gøy å spille spill og snakke norsk. Jeg har aldri egentlig tenkt på at det engang er en mulighet. Og så slo det meg, og så tenkte jeg at, vet du hva, det gir fullstendig mening, og jeg har så mye gøy med det. Og det føler at det kommer mye mer naturlig da, å snakke norsk. Det skal jeg være helt ærlig å si. Og det, jeg vet ikke, det føles godt å, spesielt ikke bare norsk da, men at bergensken får lov til å komme litt grann ut og døyer og bekkalokk og undikker og flabrefisken og breiflabben får lov til å komme litt grann ut. Det har vært godt. Men for nå er dette slutten på norsk Let's Play. Inntil jeg finner et spill som jeg har lyst til å spille på norsk igjen. Er det, om det er enda et spill fra Krillbyte, det kan hende. Om det er enda et spill som er laget av en norsk spilldesigner, det kan hende. Men inntil videre, så er det til slutten. Så, husk, husk å smashe! Neida, kos litt med denne like-knappen. Subscribe. Subscribe. Del videoen, kommenter, og inntil neste gang, vær sunn og frisk. Ta vitaminer deres, og jeg ser dere igjen i morgen. Ha det bra!